en stund siden du sluttet å blogge, og nå skriver du ny bok. Hvordan er det dagene dine ser ut, og hvordan vil du kombinere dette med dans nå? Du, jeg tror det blir travelt i starten, men så skal jeg forhåpentligvis fullføre da, rett før jeg starter. Så jeg tror jeg skal greie sånn akkurat. Hvis ikke så hadde det kanskje blitt litt mye for meg. Men du blir ferdig med boken før skal vi danse? Ja, jeg håper det. Hvordan trives du som forfatter, altså dette å sitte alene og skrive? Det er jævlig kjedelig, det skal jeg ikke legge skjul på. Jeg skulle gjerne gjort noe annet, men det er liksom det jeg har lyst til å gjøre da. Eller altså, det er når man blir ferdig. Men det, jeg hater det jo. Jeg gruer meg alltid til å gå og sette meg ned. Så blir jeg veldig fornøyd etterpå når jeg er ferdig. Ingen skrivesperre? Nei, altså skrivesperre er liksom egentlig en myte, føler jeg. Det er bare å skrive. Du må skrive det som er elendig også for å skrive det som er godt. Det er kanskje bare alltid skrive perfekte, bra ting. Du må som regel bare kutte bort det som er dårlig i stedet. Kan du røpe noe om hva boken din handler om? Nei, så det er mye som er, handler om samme tema som sist gang. Litt sånn dyp, eller litt sånn triste og mørke ting, men det er veldig mye morsommere da. Litt mer livsglad vibe over det, tenker jeg.